Hei alle sammen, velkommen tilbake til en ny episode med Zonen, og i dag så skal vi gjøre noe artig. Vi skal utforske litt, siden jeg har hørt noen rykter om at det er litt sånne merkelige ting som skjer på serveren her. Så jeg tenkte å vise dere noe jeg fant da jeg logget på i dag. Bak dette treet her, der vi jobbet sist, dere ser jeg kommer rett fra arenabygningen med Truls. Har det skjedd noe, ok? Ja, dette her forklarer seg selv, altså. Hva er det der? Er spørsmålet. Hva er det der? Er YBGB tilbake? Hva er det der? Er det Truls som har satt det opp? Truls YBGB bekreftet? Hvem er det som har gjort det bøllet der? Ja. Tydeligvis så er vi ikke helt ferdige med disse karene her. Jeg trodde vi liksom var ferdige med dem, ja. Hadde ikke dere blitt gode gutter? Hæ? Eller gutter eller jenter? Kanskje det er jentene, kanskje det er konspirasjonen mot oss. Kom igjen, nå går vi videre. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å være her. Jeg hadde tenkt å bevege meg tilbake til basen, men det der er litt mystisk, altså. Hvem er YBGB nå? Det er litt vanskelig å si. Det skjedde jo rett etter Helena flyttet inn. Skal vi skylle på henne? Maybe. Men først og fremst så tror jeg vi skal komme oss til basen, og så tar vi det derfra. Så be right back, folk. Siden vi allerede er på en lang spasertur, så tenkte jeg vi kunne ta opp noe jeg har tenkt på, da. Jeg har lurt liksom litt på, siden jeg er veldig glad i Sky Factory. Dere som så på Sky Factory, dere vet at jeg synes det er gøy med modda Minecraft. Er det sånn at dere hadde vært interessert i å se noe sånt? Og hadde dere vært interessert i å se zonen modded? Det er noe jeg har lurt på om kunne blitt noe. Men det er jo ikke noe som blir noe av hvis ikke folk liker det. Og det kunne da eventuelt, siden jeg vet det ikke er zonen, og jeg vet det ikke er folka og collabs og alt som er her. Så jeg vet dere vil se det, så kommer det selvfølgelig ikke til å... Eller jeg kommer ikke til å stoppe med vanilla-zonen, men... Kanskje jeg gjør en mix av både modded og vanilla, og det... Hva tenker dere om det? Jeg lurer egentlig veldig på hva dere tenker om det. Så legg igjen en kommentar nede i kommentarfeltet, som dere vet. Siden da blir jeg informert. Det har gjort det mer interessant for meg. Jeg vet ikke om dere har lagt merke til det, men jeg har blitt litt sånn... Hva skal jeg si? Jeg har sånne perioder på vanilla, da. Hvor jeg plutselig er veldig, hva skal jeg si, veldig motivert, og har masse ting å gjøre, mange ideer. Det liksom bare pøser over av ideer jeg kan gjøre. Og den perioden var nå forleden faktisk, da jeg holdt på med trehus og sånne ting. Men nå har det daffet litt ned igjen. Men ikke bekymre dere, altså, folkens. Det er bare sånne perioder som går opp og ned. Men det er litt sånn at jeg trenger å gjøre litt andre ting. Og ja, det er derfor jeg tenker på det med modde, da. Hvis dette hadde vært noe dere hadde vært interessert i, så tror jeg det hadde vært mer interessant for meg å gjøre også. Sånn som, for eksempel, nå synes jeg gjør en kontor-challenge med Average Jonas. Så hvis dere kan sjekke ut den, så går sjekken ut. Vi gjør bare forskjellige ting. Det er alt fra spilling til vi tenker å gjøre kanskje noe fysisk etter hvert også. Wow, det er Average, vet du. Jeg sitter jo på kontoret. Men å gjøre litt sånne type ting, det digger jeg å gjøre, liksom. Så jeg håper dere kan følge de seriene litt. Det hadde vært ekstremt, ekstremt bra. Jeg tror vi bare beveger oss videre. Jeg tror, hvis jeg kommer på noe mer å snakke om, så snakker jeg om det på veien. Hvis ikke, så kutter jeg her, da. Antar jeg. Er det bare meg, eller burde vi legge ut en togbane her snart? Nå begynner det faktisk å bli ekstremt lite plass. Lite plass? Men nei, det hadde ikke noe med det. Ekstremt tregt å komme seg til basen, og det er ikke bare litt tregt heller. Nå har jeg gått allerede i, skal vi se, jeg tror jeg snakket en del av veien, men jeg har gått i 2 minutter, 3 minutter, bare hele veien. Og det er faktisk så langt at hvis jeg ikke har mat, så dør jeg på veien bort. Så, er det sikkert, oi, kyllinger, hvordan kom dere hit da, buds? La oss bare ta oss av dere. Så stikker vi til basen. Nå har vi ikke vært her på en god stund. Skal se hvordan det ser ut. Boom. Og så må vi jobbe med pranking layeret vårt, folkens. Hvordan er det dette ser ut nå? Har jeg gjort noe mer? Jeg håper jeg ikke har gjort noe mer off-cam, siden det hadde ikke vært så kult. Skal vi se her. Jo, jeg lagde jo døra, men det gjorde jeg on-cam.
Ja, det er ikke noe særlig jeg har gjort her. Kanskje jeg har endret noe. Jeg tror jeg satt ut. Jeg er ikke helt sikker. Jeg satt ut Stone Stairs i episoden. Jeg lurer ikke det. Ja, ja. Det driter vi. Det ser greit ut. Jeg gleder meg til å jobbe videre med det. Siden det her er, se på det her. Det ser så kult ut. Jeg gleder meg virkelig til å jobbe videre med det. Jeg har også veldig lyst til å, husker dere steinstatuene mine fra forrige sesong? Jeg har lyst til å gjøre det til et brand, da jeg har nesten lyst til å bygge det igjen, selv om jeg vet det tar lang tid. Jeg har ikke så veldig lyst til å gjøre det igjen, men jeg ser det er noe fjelllandskap her, og det vi gjør da på basen vår, siden vi har så stort område her, at vi kan jo bare expand, ikke sant? Lage veier og sånn. Og hvis jeg gjør det der borte da, så kunne jeg lage en liten, for eksempel lagerbygning med disse to statuene mine på siden av inngangen. Det hadde vært awesome. Men det kan dere også snakke litt om i kommentarfeltet, om hva dere synes om det, siden det hadde jo vært veldig fint. Og så husker dere å legge inn den liken, siden jeg blir veldig glad når dere støtter serien min. Skal vi se her. Jeg vet ikke helt hva var det jeg sa vi skulle gjøre egentlig. Jeg vet ikke hva vi skulle gjøre. Men det var noen mystiske greier jeg hadde hørt som var på serverne her, så jeg tenkte å bare gå litt rundt og utforske. Grunnen til at jeg sjekker det her, folkens, er fordi at jeg vet det er noe, men jeg vet ikke hvor det er. Jeg vet det er noe et eller annet sted. Hva tror dere? Hva tror dere det kan være? Først har vi litt YBGB-hysteri, og så er det plutselig noe annet. Er det noe oppe i trehuset, tror du? Vanskelig å si. Jeg tror vi må bare bevege oss videre mot trehuset, siden det er rett og slett umulig for meg å gjette meg frem til hvor det er her. Siden jeg har ikke sett det enda. Så skal vi se her om vi finner det. Jeg fant det, folkens. Jeg fant det. Jeg tror vi gikk forbi det stedet uten at jeg tenkte over det en gang. Så sinnssykt rart. Ok, så dette her må vi sjekke ut. Hva er denne mystiske greia her? Du skjønner, som jeg sa i starten av episoden, så fikk jeg litt hint om at jeg hadde fått noe. Valde. Det verste er at jeg tror jeg gikk akkurat her, vet du. Nei, jeg kom kanskje herfra, gjorde jeg. Ja, da er det ikke rart. Jeg kanskje ikke så den, jeg vet ikke. Ok, hva har vi her? Boom! Aguden Loke? Trygg på zonen. Hva skal det bety? Skal vi lese her. Det var en tid da zonen var trygg. Tryggheten er snart forbi. Guden Loke har merket en uro på zonen i den siste tiden. Ditt oppdrag... Nei. Ditt oppdrag vil du finne i Spånbyen. Denne oppgaven er din og din alene. Ok, så vi må tilbake til Spånbyen allerede. Gud, det hjelper bedre meg da. Ja, men det er spennende at Guden Loke sender oss på eventyr. Vi får bevege oss tilbake. Jeg er gira. Jeg har veldig lyst til å finne ut av hva dette dreier seg om. Hva tror dere det kan handle om? Tror dere det har noe med den forsvunnede bua hans eller sånne ting å gjøre? Vi har funnet sverdet, men vi har ikke funnet resten. Så det blir veldig interessant å sjekke hva det kan være nå. Siden hva annet kan det være enn bua? Vi har jo flere ting på gang med Guden Loke, men det er lenge siden vi har hørt fra han nå, så det er veldig hyggelig. Det er litt merkelig at vi hører fra YBGB og Guden Loke samtidig, synes dere ikke det? Er det Guden Loke YBGB bekreftet? Ja, gud da, jeg bare... Du vet hvordan jeg stuker med å si at alle andre er YBGB. Det er egentlig meg. Neida, gud da. Men sånn seriøst, jeg tror vi bare beveger oss til Spontown, og så finner vi denne kisten som det er så mye snakk om. Ok, vi er tilbake i Spontown. Oi, hva er dette monsteriet? Det er et eller annet sånt, det er ord! Ok, ikke mobb meg. Det er et eller annet ord jeg ser etter, men jeg får det ikke frem. Hva er det vi ser etter? En kiste? Det er jo en del... Kister her, utedo. Ok, er det en utedo? Den var litt stor til å være utedo. Nei, det er sikkert ikke den. Jeg tog si hva det er. Jeg har hørt dette her. Det har vært rykter. Bønnesvar. Ok. To dia, lik en inntekt. En dia, lik tre sedler.
Fy søren, ass. Han er noe cheater, ass. Nei, det er kødda. Det er vel rett og slett, jeg hørte fishing farm, ja. Er det det der? Og dette er kattkryp søte potetvogn. Oi, oi, oi. Fantastisk, vet du. Butikk-claim Truls, slime-butikken. Jeg må vel lage en butikk her, jeg også, da. Det får vel bli det snart. Skal vi se her, om vi finner noen kister. Her. Det står vel markert. Det kan jeg vel gjette meg frem til. Der er en kiste, men det står ingenting på. Jeg tror den har vært der før. Skal vi se her om vi finner den. Den er nok ikke inne i Starflame sin base. Er den her? Nei, dette er de jeg jo... Ja, dette er de jeg jo trullsure. Ok. Her er det noen greier. Bare Truls og Valde. Ok, vi åpner min. Det er to bøker her. Ok, vi bare gjør sånn. Jeg vet ikke hvilken vi skal lese først, det. Er det Valde eller oppgave? Valde, ok. Ja, du følte det du også. Tryggheten er snart forbi. Oppdraget ditt for å få tryggheten tilbake er... Bygge et slott der du og dine kan beskytte dere mot faren som vil komme. Ok. Oppgaver. Dine oppgaver fremover vil bli lagt her. Lykke til. Så det basically Gudrun Loke sier oss nå er at vi må bygge et slott. Det blir nok ikke i denne episoden, men i neste episode så starter vi på det. Og det slottet, det tenker jeg kan være... Det der mindfucker meg helt. Jeg skjønner virkelig ikke. Jeg skjønner ikke. Men det han sier er at alle oppgaver fra Gudrun Loke kommer ned i denne kisten her på dette møtestedet. Så det vil si at alle ting fremover som har med han å gjøre kommer til å skje her. Eller i hvert fall ta utgangspunkt i det her. Så det er hyggelig. Jeg tror vi skal lage en kiste hjemme i basen som tar vare på disse, hva skal jeg si, disse oppgavene. Det blir en litt spesiell episode. Jeg har ikke noen dagens kommentar. Åh, det er litt synd, ass, at jeg ikke har det. Jeg hadde ikke det i forrige episode heller, siden det var på en måte pre-recordet med Truls. Det var noe vi hadde gjort for en stund siden. Så... Det var noen som, jeg husker ikke hvem som spurte om det her, altså beklager som eget. Jeg kan huske denne kommentaren. Siden for ikke så lenge siden, hvis dere følger meg på Instagram og sånne ting, så vet dere det. Men hvis dere ikke gjør det, gå og sjekke ut Instagram. Jeg heter Valde_insta. Ble jeg da en samarbeidspartner med G2A.com. Hvis dere ikke vet hva G2A er, det er basically en nettside hvor du kan kjøpe spill litt billigere, eller gaming keys, eller nøkler til spill. Og så går en del av det til veldedighet, og så videre, og så videre. Og jeg kommer i samarbeid med de. Du får en rabattkode på Valde. Hvis du skriver Valde i caps lock, så får du 3% rabatt på alle kjøpene dine. Så det er perfekt. Men det var noen som lurte på hvorfor de skulle registrere seg på en link jeg linket på Instagram. Jo, saken er at det er en link til noe som heter Goldmine, som gjør at basically dere blir signer dere opp helt gratis, selvfølgelig, det er ikke noen kostnader her, og blir med da når dere signer opp i et team. Jeg har et team, jeg vet ikke hva det heter, det er sikkert ikke noen navn på det, men det er et slags G2A-team, Valdes G2A-team. Og det gjør da basically at når dere kjøper noe, så gir G2A meg en andel av det de får, eller tror jeg i hvert fall det er sånn det fungerer. Da støtter det på en måte kanalen min, veldedighet og G2A. Ja, og spillet skaper da. Så det blir på en måte, du støtter mange ting samtidig ved å være en del av Goldmine-teamet mitt. Og det hadde jeg satt stor pris på, men selvfølgelig dette er helt frivillig. Men jeg tenkte at det var en fin kommentar å snakke litt om, siden det oppklarer en hel del ting. Utenom det, folkens, så håper jeg dere har kost dere. Håper dere har kost dere med denne episoden. Det var litt spennende. Gudrun Loke har sendt oss noen oppgaver nå. Kanskje vi får møte han i person snart. Utenom det så håper jeg... Er dette den faren Gudrun Loke snakket om, hæ? Ta den, du, bitch.
Utenom det, folkens, så snakkes vi i neste video jeg lager. Legg inn en like, kommenter og abonner, og så snakkes vi. Ha det bra!